Hej allihopa! Välkommen till denna Q&A. Vi har fått otroligt många frågor från er som vi har tänkt att svara på idag. Landsträff Lillehammer är det enda landsträff vi ska på. Kan ni hjälpa oss med vad vi tränger av russide? Landsträff Lillehammer brukar inte russide. Det enda du tränger är studentbevis eller lärlingsbevis. Och så tränger du gyllelegitimation, slik som bankkort, förekort, pass, you name it. Hei, jeg lurer på når fristen for å bestille billetter går ut. Vi har ingen frist, fordi vi selger billetter helt til det blir utsolgt. Så er du sing? Er det 18 års aldersgrense, eller må man være russ? How old are you, McLovin? Old enough. Det er ikke 18 års aldersgrense på landsjef Lillehammer. Men du må selvfølgelig være russ, siden det er et landsjef, russetreff, ikke sant? Kan dere hjelpe? Hvordan er overnattingsalternativene på Lillehammer, landsjef Lillehammer? Vi synes det er veldig viktig at alle sammen skal ha et eller annet alternativ å bo på. En stor sovesal, dusje, du får soveplass, og du sover inne, dritdigg. Men alternativt så kan du bo gratis på selve treffet. Enten med at du sover i bil eller telt, det går også an. Og samtidig så samarbeider de også med masse andre hoteller rundt i Lillehammer, så du får også gode hotellpriser. Og det kan du også sjekke ut på nettsiden vår. Kommer prisene til å gå opp? Den prisen vi har nå, har vi frem til 1. januar 2020. Og så etter det endes prisene, men vi kommer ikke til å ha noen rabatter eller noe nå, fordi vi er ærlige, ikke sant? Dette er prisen her. Ser du den her? Ja, det er prisen. Vi skal være i vår egen by natt til 1. mai. Vi vet ikke om vi er kjørbare 1. mai. Hva gjør vi? Vi liker responsible people. For det første er det viktig at man ser den formen. Men for det andre så er det jo også veldig mye sånn tog, det går alltid buss, et eller annet finnes det alltid. Hvis dette dilemmaet faktisk oppstår, så kan dere også sende oss en melding. Så kan vi prøve å få se om det finnes noen andre løsninger nærmere. Kommer det til å slippes flere artister? Er line-upen fastsatt? Nei, den er ikke fastsatt enda. Det kommer til å komme noen syke artister senere, og det kommer til å komme noen artister som jeg tror dere kommer til å bli veldig excited for. Jeg er i hvert fall veldig excited. De slippes ikke lenge. Det var de spørsmålene som vi har tid til nå. Vi har fått utrolig mange spørsmål, så det blir nok en del to senere, hvor vi svarer på flere. Men jeg håper dette her hjalp litt, i hvert fall. Og så ses vi på Landsreff Lillehammer 2020. Åh.